Broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Hei og velkommen til webseminar. I dag skal vi snakke litt om evitering av trasé horisontalt, definering av komsump. Disse to funksjoner, nye funksjoner som kom i en av de siste oppdateringene til NovaPoint. Når vi snakker om editering av, eller bestemmelse av komsump og avtrapping i grøft, er det to ting vi må tenke på. Vi må tenke på to ting. Hva skal avtrappingen være? Altså det vil da vil det avhenge av produsent, og da bestemmer det avtrapping selv på kommen. Det er jo vanlig å være mellom 2 og 3 cm. For å starte funksjonen avtrapping i kom, så først må vi gjøre det i konfigurasjon, og bestemmer vi om type kom skal ha avtrapping, og så bestemmer vi høydedifferansen på innløp og utløp. Det samme gjør vi med komsump, altså hvis vi skulle nå bestemme at vi skal ha noe sandfang, en sum på sandfangen, så gjør vi det samme, men da bestemmer vi om vi skal ha komsump. Samtidig så må vi markere på sandfangsluket i dette tilfellet at det skal være komsump. Det kunne også vært et pumpestasjon eller pumpestump, egentlig. Og det siste vi skal gjøre i dag er å vise nye funksjoner, så er flytt avsett traséen horisontalt. Det har alltid vært mulig å flytte traséen vertikalt, men nå er det mulig også å flytte traséen horisontalt. Det vil si enten flytte eller avsette i en viss avstand fra opprinnelig trasé. Vi kan gå tilbake til NovaPoint. Det er jo modellet vårt, så først og fremst må vi som alltid sette opp beregningsgrunnlaget. Og beregningsgrunnlaget, da har vi lagt en samlet oppgave som inneholder både lag i grunn og terreng og overflater. Neste vi skal gjøre med å definere VA-oppgaven, da velger vi som alltid et aktivitet, i dette tilfellet hos meg, aktivitet 70. Så velger vi riktig verktøy, og verktøyet vårt er VA-kabel. Da skriver vi for eksempel navnet på oppgaven av avtrapping i kom, for eksempel. Det er sånn. Velger beregningsgrunnlag, og beregningsgrunnlaget vårt er som sagt det som er samlingsoppgaver. Så velger vi andre beregningsgrunnlaget her, som er samlingsoppgaver der også. Og dere som har prosjektert tidligere i NovaPoint, så vet dere at vi setter beregningsgrunnlag for toppkom, og så setter vi beregningsgrunnlag for grøfta. I dette tilfellet har jeg ikke noe annet beregningsgrunnlag enn terreng og overflata. Da velger jeg lik både på det som skal bestemme høyden på kommen, og det som skal bestemme mengder i grøfta. Hvis dere hadde hatt nå et vei, eller jernbanelinje eller flater, så kunne dere valgt å for eksempel å sette et annet beregningsgrunnlag opp for høyda på kommene, og et helt annet beregningsgrunnlag for grøfta, slik at det ikke blir dobbelt opp med mengder etter hvert. Og vi klikker på OK, og så har jeg startet AutoCAD tidligere, åpner vi AutoCAD, og neste vi må gjøre er da rett og slett bare velger vi oppgaven, og da velger vi den oppgaven som bestemte i sted. Det ser jeg 2 stykker her, så velger vi den som er nyeste der, og OK. Nå har jeg satt linken mellom modulen og oppgaven, og da er det veldig viktig å passe på at vi velger riktig oppgave når vi skal prosjektere. Og neste jeg skal gjøre, jeg skal starte konfigurasjon. Og da vil den spørre om jeg vil kopiere fra predefinert konfigurasjon, eller kopiere fra alternativ konfigurasjon, eller kopiere fra VA-oppgave. For eksempel hvis dere har en annen konfig som dere har brukt tidligere mot et bestemt bestiller eller byggeherre, så kan dere jo bruke det og så bygge opp på et nytt bibliotek, egentlig, en sånn konfigurasjonsbibliotek. Eller hvis dere skulle jobbe nå i et modell fra Netsyn, altså fra Quadri-modell fra DCM, da kunne dere valgt den siste av de kopiert fra VA-oppgave, for dere kunne hentet det konfiguren fra en av de eksisterende oppgavene. Nå velger jeg å kopiere fra predefinert konfigurasjon, og vi avventer litt til den laster inn.
Så etter hvert så kommer vi til å bestemme da nettopp en type situasjon som vi har her, for både for overvann og saltvannsluk, for vi ønsker å få den avtrappingen. Vi ønsker å ha en delta H på samfang på 10 cm, som forskjellen mellom innløp og utløp, og samtidig bestemme en sump avhengig av dimensjon på samfang. Vi har fått konfiguren frem, og da går vi til koblinger først og fremst, fordi det ønsker vi å sjekke om overvannskummen vår definert med type material det skal bruke. Nå har overvannskummen bestemt at den skal bruke betong IG og PE80 og PP, det vil si minikummer i plast. Det som viktig her at dette jo bare forslag på vår side, altså det som de verdiene og det dere har her på kobling og ledning og materialer, det må dere dobbeltsjekke om det det stemmer med det som produsenten angir i produktene sine. Samfangsluk, så ser vi at den har et komtype, men har ikke noe sump. Da bestemmer vi at noe samfangsluk skal ha en sump her ute. Går jeg tilbake til materialer, og så ser jeg at betong, vi har forskjellige typer materialer i betong. Dere kan jo bruke det samme materialtypen når dere skal bestemme nå samfangsluket, bare i en delta H, men dere kan også med fordel kanskje kopiere en materialtypen betong. Så i stedet for betongkopi så skriver vi som et navn samfang, og så skriver jeg 1000, fordi dette skal være en samfang 1000 mm, og den skal være av betong. Og derfor velger vi her også betong. Det vil si at materialtypen det det som vil gi riktig tekstur senere i NovaPoint-basis, slik at det kan også brukes som et visningsmodell. Jeg skal slette alle de andre dimensjoner uten 1000 og 1200, for det er det som skal samfanget mitt være, eller egentlig jeg kan bare beholde 1000, i og med at jeg har samfanget 1000. Her bestemmer jeg at jeg skal ha en delta H, og delta H skal være 100 mm, altså kravene at forskjellen mellom innløp og utløp skal være 10 cm, 100 mm, og så bestemmer at sumpen skal være 1000 mm. Det vil si at det er høyda for å utløpe og ned til bånd innvendig sammen, så er det 1000 mm. Jeg kunne godt beholde de andre, men jeg trenger ikke beholde sirkulære overganger på kjeila, og så fjerner de andre. Da beholder vi overgangshøyden, fjernet på rektangulært. Og jeg trenger ikke betonglokk, men jeg trenger et annet type lokk som heter kuppelrist. Og da klikker jeg på plussteinet der, og så skriver jeg kuppelrist. Og den skal ha en høyde på 150, avhengig av produsent, så de har en høyde mellom 120 og 150, og den skal være buet. Sånn, så har jeg definert den ene samfangen, som 1000 mm i diameter. Så jeg velger å kopiere den der, og så skriver jeg at den skal være 1200. Og den skal være betong den også. Jeg kunne godt putte navn også, så skriver jeg samfang 1200 her, hvis vi ønsker det. Og da velger vi at jeg skal være betong. Og den skal være, som sagt, 1200 mm. Den skal ha en delta H på 100 og en sump på 750. Det det, i og med at volymet er viktig på en samfang, så har vi da et dimensjon på 1200, så er det sumpen på 750 mm. Nå har vi bestemt de to der. Da går jeg tilbake til materialer, og så velger jeg samfangsluk. Selv, jeg må bare lagre først her. Og så går vi til samfangsluk der. Og da oppdaterer seg det vinduet her ned, så fjerner jeg betong og PE og PP, så skal jeg kun bruke de to. Det vil si at hver gang jeg velger noe samfangsluk i grøftutversnitt, så skal den velge samfang 1000 og samfang 1200 mm. Slik at jeg ser klart og tydelig forskjell mellom overvannskummer og spillvannskummer og samfang, sånn sett. Skal jeg vise dere etterpå hvor. Om jeg velger materialtypen for dette her, altså teksturen, for jeg vil gjerne mappe til en tekstur til dette her, slik at når vi skal åpne modellen vår i basis, så ser vi det med riktig tekstur. Og da velger vi betong til begge to. Og når du klikker på velge tekstur, så vil det automatisk åpne mappen der hvor jeg har teksturer.
Nå har jeg bestemt sandvannsluk, og nå har jeg bestemt hva det skal være for noe, til å si dimensjoner og materialtyper og så videre. Men det har jeg ikke gjort, jeg har ikke gjort det på overgangsskum, jeg har ikke lagt noe delta H på den der. Nå går jeg på betong, så velger jeg, la oss si 1200 mm, så sier jeg at ok, her ønsker jeg å ha en delta H, altså en høyde for seg mellom innløp og utløp på 2 cm, det vil si 20 mm, og det skal ikke ha noe sump i delta, det skal kun ha noe høydeforskjeller. Og det siste jeg vil gjøre, jeg går tilbake til materialtyper, velger en drensledning her, og så ser jeg at drensledningen har en grønnfarve. Den er litt uheldig i og med at spillvannsledning i mange VA-normer er beskrevet som spillvann, eller grønnfarven består som spillvannsledning. Da ønsker jeg at drensledningen min skal ha en annen type farve, og det bestemmer jeg her om jeg skal ha sort, 70, eller om jeg skal ha 7 inchel, eller om jeg skal ha en annen farve, så da vil dere bestemme her. For eksempel velger 7, så blir det sort eller hvit, avhengig av bakgrunnen dere bruker. Her er lagnavnet, ja. Her kan vi beholde, men må huske at den der konverteringsregel fra en DVG-tegning til Noapoint, så går gjerne på en AutoCAD-tegning via lagnavnet. Det er veldig viktig, altså dere vet hva dere skal holde på å si, konvertere senere, hvis dere vet lagnavnet. Dobbeltsjekker jeg koblinger, da har jeg et betong, har overvannsskum, og den er riktig, og da velger jeg at overvannsskummen min kan kanskje være alle de andre materialtypene, eller kan beholde en av de. Vi beholder som det er, så går vi tilbake til grøftet tversnitt. Her definerer jeg tre ledninger, tre nivåer for eksempel, på den ene tversnittet, og så velger jeg å kopiere denne her. Og så kaller jeg den bare avtrapping. Avtrapping. Når jeg velger kommene på denne her, da vet jeg at den har overvannskum, betong, og da vet jeg at den skal ha 1200 mm. Grunnen til at jeg lager en egen kobling med sandfang er at jeg skal se meg en gang hva jeg skal velge her på sandfang. For hvis jeg velger betong 1200 mm, så kunne jeg vært det med avtrapping eller uten avtrapping. Nå vet jeg i dette tilfellet at vi bestemte at en 1200 mm skal ha en avtrapping på 20 mm. Eneste vi bestemmer er type lokk. Og det gjør vi på spillvannsledning. Velger 1200 her også, fordi jeg vet at det er den som har avtrappingen. Og så velger jeg sirkulert lokkbånd. Så lar jeg være på de andre. Det kan godt ta den her og betong. Fordi de andre har ikke avtrapping, så vil jeg gjerne se det i knekkpunkter også. Da velger jeg 1200 her. Så velger jeg sirkulert. Høyden på kjeila. Og så justeringsring. Til slutt velger vi lokk. Samme som tidligere. Nå velger vi her og betong. Så her når du velger type materiale, så vil det automatisk velge de dimensjonene, eller automatisk velger det, altså si, de dimensjoner du ønsker. Det forsvinner en som var som minikom, så velger det riktig dimensjon her, hvis dere ønsker å ha et kom med avtrapping, eller vanlig kom. På en vanlig kom som ikke er definert avtrapping, så når dere velger å klippe ledning i komkan, så vil det ikke vise sånn avtrapping i komen. Sånn. Jeg har definert den ene grøfta som jeg har kalt for avtrapping. Jeg har definert start og sluttpunktet og knekkpunktene. Og det skal være betong 1200 og det skal ha avtrapping. Så jeg har ikke bestemt, jeg vil ikke ha noe kom på vannledningen i knekkpunktene. Okay, så velger vi en andre. Da velger jeg den som heter drenering høyre side. Jeg kopierer ikke den, men vi bruker samme, for vi har en overvannsledning og en drensledning. Jeg gjør nå, jeg kan velge her på overvannsskummen, jeg skal velge avtrapping på, eller unnskyld, den overvannsskummen avtrapping som var den som var 1200 mm. Og så velger jeg lokk. Men på drensledning, her velger jeg nå sandfang 1000. For nå ønsker jeg å bruke en sandfang som er 1000 mm i diameter. Og da velger vi den som vi laget i stad, eller bestemte at den skal de dimensjoner som bestemte, eller avtrappinga og sumpen som bestemte i stad. Da har vi valgt den, skal vi se, 1000 ganger 90.
Sånn, det har tydeligvis slettet høydejustering, men det gjør ikke noe. Kan gå bare tilbake og så fikse den etterpå også, hvis det er ønskelig. Og neste her er samme, overgangsledning 1200 i betong. Og velger vi kjegla, dimensjon, vannhøle, overgangen, lokk sirkulært. Så velger vi duktig støpejerns lokk. Her velger vi sandfang 1000 her også, så velger vi dimensjon 1000 mm. Så velger vi nå kjegla på den også. Sånn. Her var ingenting. Og da var den sirkulært, og da velger vi kuppelrist på dette her også. Nå har vi bestemt at en som skal ha en avtrapping, eller en tversnitt som skal ha sandfang, så har vi definert et nytt materialtype sandfang, bare for å se forskjellen på de som er sandfang, som ikke har sump, mente jeg å si. Da lagrer jeg dette her. Nå er jeg egentlig ferdig med denne biten her, så går jeg tilbake til konstruksjoner. Og så på den andre vinduen åpnes konstruksjonsdialogen. Da velger jeg trasé. Velger jeg ny, så for eksempel velger jeg å klikke her ned. Jeg kan bare peke et sted hvor jeg ønsker å ha traséen. Hvis jeg holder kursoren over her nå, så kan jeg skrive avstand selv. Altså hvis jeg bestemmer nå at jeg skal ha 80 meter mellom kommene, så kan jeg bare skrive 80 her. Og så kan jeg gjøre det samme oppover. Du bare peker i retningen, så skriver lengden, så kommer automatisk avhengig type mal du bruker, om du bruker meter eller millimeter, selvsagt. Sånn. Når jeg øreklikker på dette her, så blir jeg bedt om å bestemme tversnitt. Da velger jeg den som vi kaller for avtrapping. Så fikk vi den kommen vår, som blir plassert akkurat som den er programmert. Holde avstanden mellom lening i grøfta, og ikke ta en syn til kommene. Da går vi ned på vinduet, og viser åpne vertikaltegningen, for vi gjerne ser dette her i vertikalt. Når jeg har gjort dette her, så kan jeg se nå at det nå er ikke noe avtrapping her. Nå ser jeg at den viser seg som det jeg har gjort tidligere. Nå er det flere valg. Jeg kan velge å vise avtrappingen på den ene kommen. Jeg kan velge å vise avtrappingen på hele noden. Eller jeg kan velge å vise avtrappingen i hele traséen. Da velger jeg flytt endepunkt på ledninger til komkant. Og når jeg har gjort det der, så da regner NoahPoint på nytt, så da ser vi at han er lagt i høyde forskjellen på innløp og utløp. Det vil si at nå stopper geometrien i komkanten, og den har en høyde akkurat der på 31,65, og så fortsetter på den andre siden på 31,63. Så det vil si at du får en avtrapping i kommen. Så det er det du leverer som stikningsdata i 3D-linje, da blir det de verdiene du leverer her, det er geometrien. Så går vi tilbake til velger en annen trasé, da velger vi denne her, og så kan vi velge ny trasé. Ny. Da kan jeg begynne å bare klikke her, la oss si at jeg ønsker å ha et renseanlegg her, og så klikker jeg der ved siden av. Og der. Og der for eksempel. Og siste der oppe. Høyreklikker igjen. Og da velger vi den som vi kalte den på høyre siden 250, D152 nivåer, OK. Sånn, da kan jeg bare høyreklikke på denne her. Så ser vi at nå har vi fått traséen vår, og så ser vi at sandfang har fått sump der nå, som er 1000 mm lavere enn utløpsledningen. Og da for å aktivere avtrapping i kommen, så da bruker vi flytt endepunkt på ledning til komkant i aktive traséen. Og da når vi zoomer inn, så ser vi at programmet har satt ned delta H-en mellom
på samfang, altså innløp 23,35 i dette tilfellet, innløp 23,25. Og her har vi 2 centimeter i forskjell mellom innløp og utløp på samfangsbommen. Og dette vil si at nå kan vi bare flytte bittelitt grann der, så har vi fått den med avtrapping i kom. For dere som har brukt nå på en tett stund, og så legger jeg sikkert merke til nå at når jeg flytter kommene mine, så blir det sånn at den har fått noen knekkpunkter på i endene av traseen, og det kommer på grunn av dynamisk tversnitt som aktivert under verktøy. Så når den aktivert, så setter den program automatisk noen knekkpunkter i viss avstand fra senterkomgruppe, og så kan vi bare flytte de sånn, sånn cirka. Så dette kan tilpasses da i etterkant. Hvis dere ikke ønsker å vise det med avtrapping, så da jo bare å velge sammen som dere valgte i sted, altså endre og flytte endepunkt på ledning til senterkom. Da vil da flytte den tilbake til senterkom, og da det selvsagt en referanselinje da som gjelder, og da vil dere da nedleve stikningsdata, det blir senterkom på kommene, holdt jeg på å si, men da blir det her, da får du både ledningen og så får den sumpen som du må levere ut som stikningsdata etter hvert. Når vi har gjort dette her, så har vi ønsker kanskje å flytte noen traseen. La oss si at vi har bestemt oss til å ha traseen på høyre siden av veien, og så plutselig må vi endre planer. Det jo mer gunstig å flytte den på venstre siden i dette tilfellet. Sett motstrøms. Da kan jeg velge å høyreklikke på selve traseen. Og velge å flytte traseen. Og da spør programmet med basis av sånn punktet du ønsker at den skal flytte ifra. Da kan jeg bare klikke så cirka sentergrøft. Og så peker jeg et sted hvor jeg ønsker at hele traseen skal flytte. Så ser vi at terrenget endrer seg fordi traseen min blir flyttet dit. Hvis vi skal bruke offset-kommandoen, da det viktig å høyreklikke på ledningstrasé. Velge offset. Da velger vi gjennom punkt. Hvis vi ikke ønsker om et punkt, så klikker vi på enter. Velger vi avstand, la oss si 2 meter. Klikker vi 2 meter. Enter igjen. Da må vi velge side for offset. Da vi klikker på side, så da får vi flyttet ledningsanlegget vårt i 2 meter. Så det var det jeg hadde i dag, og hvis det noen spørsmål, så da bare å sende e-post til mutesa_med@trimble.com. Dere må ha en fin dag videre, og takk for oppmerksomheten.